Hei og velkommen til kanalen. I dag så skal jeg gjøre en ganske sånn go-to-look for meg selv, som jeg ofte bruker hvis jeg skal på noe, enten det er liksom en fest, eller om det er middag, eller et sosialt event. Der jeg tenker at nå skal jeg sminke meg, uten at jeg egentlig har noen plan om hva jeg skal gjøre. Så det skal jeg gjøre i dag, som min første video. Så, let's go! Jeg kommer til å gå inn med Latin Under Eye Concealer i fargen 104. Det er for å varme opp de mørke ringene jeg har under øya. Jeg har litt tynnere hud her, og jeg sover ikke på en måte så mye som jeg gjør det. Så da ser man blodårene mye lettere gjennom huden. Med denne her, den er veldig pigmentert. Så... That's great. Så påfører jeg det bare med en børste, før jeg så går over og blender det mer ut med en sminkesvamp. I dette tilfellet en beautyblender. Sånn, da har vi gjort det. Så da skal jeg gå inn med foundation. Jeg bruker Freya sin Photo Finish foundation i fargen 1. Oi! Ja, ja. Jeg får dette å funke. Sant? No problem. Hvis det dunker litt nå, så er det liksom at det bor noen kids i overetasjen, tror jeg. Og de springer veldig mye rundt. I tide og ute i det. Og det dunker så masse. Kjære og vakre vene. For concealer så bruker jeg igjen Freya. Åh, det står under! Jeg bruker Freya sin Luminous Pen i fargen 1. Og den sammen med foundation, jeg synes den blender så godt. Og det blir ikke kakete, det er ikke en full coverage. Hverken foundation eller concealer. Og det blir en mye mer naturlig glød til huden enn det det blir hvis jeg kjører på med en matt, full coverage foundation. Sånn, ikke verre enn det. Jeg legger veldig sjeldent concealer, eller en concealer som skal lysne opp rett under øyet, fordi hvis du legger en farge på som er lysere enn huden din, så er det veldig fort at det kan bli grått. Så jeg tenker, la oss ikke på en måte jords på og prøve å få det grått. Det ene som kommer nå under øynene mine er det eventuelt ekstra som blir igjen på sminkesvampen, som jeg da bare dytter veldig lett. Videre så setter jeg det med Sensei sitt løse pudder. Det er et løst transparent pudder. Og I love it. Og så tar jeg bare og børste over. Når jeg skal konturere, så bruker jeg HD Sculpting Powder fra Inglot. Da legger jeg under skinnbeinene, så legger jeg litt i tinningen for å ikke få for bredt ansikt. Og så legger jeg litt under kjeven. Det er egentlig det jeg gjør når det kommer til konturering. Jeg tar litt solpudder også, bare for å varme opp ansiktet litt. Nå har jeg fått litt farge. Til blush så bruker jeg Inglot sin Amo Face Blush i 67. Og det er en litt sånn rosa peachy farge. Som jeg liker veldig, veldig godt. Jeg tror det er min favoritt blush. For øyeblikket. Og har vært det egentlig en ganske god stund. Så tar jeg også litt av det jeg har i en ekstra. Og legger litt på haken, på nesetippen og i pannen. Bare for å få igjen litt farge til resten av ansiktet. Når jeg fyller inn brynene mine, så bruker jeg Glow Mineral sitt brynspudder. Da tar jeg først å outline brynene, både opp og nede, før jeg fyller det inn. Jeg foretrekker brynspudder, fordi det gir en mer naturlig look enn det man gjerne får med en brynspomade.
Når jeg har fulgt inn bryna, så pleier jeg alltid å bruke en sånn spoolie brush og bare dra lett gjennom for å få en litt mer sånn smooth, naturlig look på brynene, så det ikke skal være så hard overgang til dem. Nå, når basen er ferdig, så er det på tide å begynne med øynene. For å prime de, så bruker jeg paintpot i Soft Ochre fra MAC. Så går jeg bare inn med beautyblenderen og legger det over hele lokket. Helt opp til brynet. Jeg starter det hele med å gå inn med en litt sånn off-white farge og bare legger det opp ved brynsbeinet. Videre så går jeg inn med en litt sånn fersken tona rosa farge i globallinjen. Så går jeg inn med Huda Beauty Desert Dusk Palette i fargen Saffron og legger den helt i ytterkanten av øyet og opp mot globalen. Så tar jeg en blending brush og begynner å bare duse ut den fargen helt øverst. Nå skal jeg mørkne ned enda litt mer i ytterkanten av øyet, så går jeg inn og blander Saffron og den OUD fargen, som er en mer varm, mørk bruntone, og legger den i nesten som en liten trikant ute i hjørnet på begge øyer. Så kommer det her da at jeg pleier å variere litt i form av at jeg pleier å ta enten Blood Moon eller Turkish Delight. De er ganske like, det er samme type konsistens på de. De er litt sånn kremete skimrefarger. Eneste forskjellen er at Blood Moon er litt mer brun, men Turkish Delight er mer burgunder igjen da. Ok, så her rotet jeg litt her, fordi jeg glemte å slå på mikrofonen igjen etter at jeg hadde ladet batteriet. Så da kjører vi voiceover en liten periode nå, så skal jeg forklare hva jeg gjør i disse klippene. Jeg gikk inn med Turkish Delight på lokket, og så gikk jeg inn med en farge som heter Nefertiti, som er en gullfarge i øyekroken. Den samme fargen la jeg også under brynet, for å få en liten highlight. Videre gikk jeg inn med OUD for å mørkne ned igjen utoverkanten av øyet. Og så fant jeg ut at jeg trenger svart. Så da la jeg inn litt svart også, bare for å få enda mer dybde. Under øyet gikk jeg inn med fargen Saffron, som var den burgunderfargen jeg la oppe i overgangen mellom globalen. Og så tok jeg også og gikk inn med Sleek Makeup sin highlighter i Solstice i øyekroken og under brynene, fordi jeg vil ha enda litt mer pop av farge. Jeg tok også og gikk inn med OUD og litt svart, bare for å få litt mer dybde. Eyelineren jeg bruker er fra Sensei, det er en liquid liner, og jeg forguder den. Jeg legger en enkel vingeliner, og så vinger jeg også indre øye. Sånn, da er vipper og mascara på. Jeg bare tok det off camera. Så nå som jeg har på det, så er det at jeg kan ta på litt mer under øynene for å balansere det litt mer ut. Så da tar jeg rett og slett bare å dyppe opp i Saffron igjen, og bare blende den litt lenger ned. For å avslutte ansiktsminken, så går jeg til slutt bare inn med highlighter fra Sleek Makeup. For leppene tar jeg Watermelon Soda fra Jeffree Star Cosmetics. Så tar jeg... Bare legger den helt innerst, og dyser den ut. Jeg glemte å filme det, men jeg la en gloss over leppestiften for å få litt mer shine. Og med det... Så er jeg ferdig. Hva f*** gjør man dette? Jeg vet ikke, altså... Ferdig! Hey. Så hvis du likte videoen, gjerne gi deg en tommel opp. Abonner hvis du vil det. Så får du med deg når jeg poster nye videoer. Eller du må gjerne egentlig trykke på den bjellet. Så trykk på den hvis du får med når jeg legger ut nye videoer. Så, ses neste video. Bye! Hei, og velkommen til kanalen min. Jeg heter Caroline. Det vet du hva jeg har til å se. Jeg har ikke noe speil! Hvorfor har du ikke noe speil? Det gikk nesten foundation til Gud, hvordan skal jeg si dette? Hvis jeg bare kan redigere dette etterpå og klippe det som jeg vil, fordi... Boy...